Hei og velkommen til fredagstipset. Jeg heter Vilde fra AGS Kundesenter, og tipset jeg skal vise deg i dag kan spare deg for både tid og penger. Med Word 2013 er det nemlig mulig å åpne og redigere PDF-filer i Word. Nå slipper du å kjøpe Adobe-programmene som gjør det mulig å redigere PDF-filer. Du kan bare veldig enkelt gjøre alt i Word. Da skal jeg vise deg hvordan man åpner PDF-filen i Word. Det første du gjør er å åpne Word. Du åpner PDF-filen på samme måte som du åpner andre dokumenter. Du trykker på Fil, Åpne. Velg stedet der hvor du lagret PDF-filen din. Og trykk på Åpne. Den er det bare å trykke OK på. Da har du da fått opp PDF-filen din i Word, og kan begynne å redigere. Når du er ferdig med redigeringen og skal lagre, så lagrer du på samme måte som andre dokumenter. Fil, lagre som. Velg stedet du skal lagre det. Og da kan du velge om du skal lagre det som et Word-dokument, eller som et PDF-dokument. Og trykk på lagre. Nå lagret jeg som PDF. Og da kommer også filen opp som PDF. Hvis du har noen tips vi kan bruke, kan du sende disse til tips@ags.no. Det var alt for i dag. Følg med neste fredag for nye smarte tips. Trenger du hjelp til å løse dataproblemer eller har noen spørsmål, send oss gjerne en e-post til support@ags.no. Vi ses i neste video.